alltid hyggelig å gi bort hjemmelagede julegaver. Å drive og pusle sånn de siste dagene før jul er så utrolig hyggelig. Nå har jeg lagd to varianter av norsk konfekt, som er enkelt å lage. Oppskriftene finner dere på tine.no. Det er å koke opp fløte og ta i litt forskjellige smaker. Og så kan man helle det opp i små muffinsformer, eller en liten langpanne, så det blir sånne firkanter, og skjære det i terninger sånn som jeg gjør her. Det som er hyggelig da, er jo å kunne pakke gaver, så det er koselig å gi bort. For eksempel å ta disse pistasje- og tranebær-godisene opp i en liten eske, et bånd, og en koselig til- og fralapp. Her er jeg noe skikkelig god sjokoladegodis, som jeg har tatt og skåret i terninger. Lagt et lag allerede oppi den lille esken her. For at det ikke skal bli clean, så er det lurt å legge et lite lag imellom. Og legge et nytt lag på toppen. Så blir det mange lekkerbiskner til noen som får en kjempehyggelig gave. Musikk